Riktig god torsdag. I dag starter femdagersfesten på Jarlsberg, og kanskje finner vi den sikreste vinneren for hele uka nettopp I dag, Anders, I den tredje avdelingen. Det nok mye som tyder på det. Nummer tre, Hillary Bear, har vært fantastisk bra, rett og slett. Første løpet på Biri, så står hun igjen fra start, galopperer, taper 60 meter. Der kanon opphenting, sånn så det ut sist. Danser unna, vinner på 14 blank, helt ukjørt. Så tre, Hillary Bear, den vinner V653. Rett og slett, og normalt sett så gjør hun det helt overlegent, selv om nummer 6 Dilar Classic ganske så bra, så tror jeg nummer 3 Hillary Bear et par strå vassere. Mm. En klink vinner blir mye spilt også, selvfølgelig. Vi går til den femte avdelingen, hvor 4 Aisha Ravina mye spilt per nå. 5 Max Brady gjør sin tredje start. Hvordan ser du på mulighetene? Jeg tror et godt spill nummer 5 Max Brady. Han debuterte på en grei måte, vant på 17 blank nest sist. Sånn så det ut sist. Fikk sen luke. Det Go-Go Hall som leder løpet. Det Delight Classic som skal ut I V653 som kobler det grepet. Men se på farten til Max Brady inn I mål. Skyter fart. Helstengt hodelaget sist. Det så ut som han likte veldig godt, var langt mer skjerpet enn han var I debuten. Strålende avslutning, bra spill, nummer 5 Max Brady. Mm. Det et løp vi skal bruke mye penger dette her? Det får vi se på Olsen. Ligger han på rundt 10% når vi skal levere spillet, så kommer jeg til å gå all in på det faktisk. Mm. Men det kan jo hende han blir spilt opp litt utover dagen, så da får vi se litt på det. Mm. Vi ser når det nærmer seg spillestopp. I V65-2 så det urutinerte hester på farten. Du mener du holder med 5 Noble Tile, 8 Blue Ridge Sun. Begge galopperte I debuten. De gjorde det. Blue Ridge Sun sto igjen og galopperte, men det går nok feilfritt nå med spor 8 bak bilvingen I prøveløpet, så galopperte hesten I den siste svingen. Umotivert galopp da, kom veldig fint tilbake og så meget bra ut. Nummer 5 Noble Tile debuterte på en OK måte på Jarlsberg sist, tapte litt på galoppen, lever et bra oppløp, en storvokst herremann med en meget bra stamme, kommer nok til å bli bra denne her, og en såpass stor og Og hengsletthest har nok helt sikkert godt av å få det løpet I kroppen. Jeg gleder meg til å se startvognprøvene som kommer her på Riksdag direkte rett etter klokka 6. Da kan vi følge litt med på hvordan det ser ut med nummer 5 Noble Tile og nummer 8 Blue Ridge Sun. Men det ville overraske meg hvis noen av de andre slår disse. Mm. Bra, takk for det Anders. 19.00 må bongene være stemplet. Lykke til med spillet.